Velkommen. Vi skal nå se litt på funksjoner. Funksjoner i matematikken er en fin måte å se hva som skjer med én størrelse, når vi varierer en annen størrelse, og disse to er avhengig av hverandre. Et godt eksempel på dette kan være når vi fyller bensin. Når vi fyller bensin, så kan vi lese på bensinpumpen litt forskjellig type informasjon, bl.a. så kan vi Lese literprisen, altså hvor mye det koster for én liter med bensin. Vi kan også lese hvor mange liter vi har fylt. Og vi kan lese av hva vi må betale inne i kassa, altså prisen på det vi har fylt. Prisen på det vi har fylt, den er avhengig av hvor mange liter vi har fylt. Så Hvis vi skriver opp det eh, regnestykket, så ser vi at den prisen vi må betale inn i kassa, den avhenger av to ting. Nemlig literprisen. Og så må vi gange det med antall Liter som vi har fylt. Så hvis literprisen er 15 kroner, og vi har fylt to liter, ja, da må vi betale 30 kroner. Det som er interessant å se her nå, er at uh, Hvor mange liter vi har fylt, det er det vi som har kontroll på. La oss kalle det X. Det er det vi som bestemmer. Literprisen, den er bestemt av noen andre. Så for vår del så kan vi se på det som en konstant. Det er bare et tall som noen andre har bestemt. Prisen den avhenger av både literprisen og hvor mange liter vi har fylt. Så prisen er en funksjon av hvor mange liter vi har fylt. Prisen er bestemt av hvor mange liter vi fyller. Da har vi skrevet opp en funksjon. Og det som er viktig å merke seg her, er at verdien til Fr den er bestemt og avhengig av hvor mange liter vi fyller. Så hvordan skriver vi det så matematisk med verdier? La oss anta at vi har en literpris på bensin som er 15 kroner per liter vi fyller. Hvis vi da ønsker å se hvor mye vi må betale i kassa når vi har fylt, så kan vi sette opp funksjonen for det. Funksjonen av X, den er da literprisen 15 kroner per liter. Ganget med antall liter som vi fyller. Hvis vi skal sette inn noen konkrete verdier, så bytter vi ut X med hvor mange liter vi har fylt. F.eks. hvis vi har fylt tre liter. Da skriver vi på denne måten her F av tre. Da betyr det at vi har fylt tre liter. Literprisen, den er fortsatt 15 kroner per liter. Og så har vi fylt tre liter. Da setter vi inn verdien her sånn. Ja, regne ut det. Så får vi da at prisen vi skal betale, funksjonen av X, den er da 45 kroner. På denne måten så ser vi at vi har én størrelse, nemlig prisen vi skal betale i kassa, som er avhengig av en annen størrelse, nemlig hvor mange liter vi har fylt. Og denne skrivemåten er veldig oversiktlig og grei måte.